Rujt unglingen og i Matteus 19, vers 16. And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may have eternal life? And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. Her tvei ting vi her. Ja, bæði til at han kallar han gaue mostare, og at han sier, til ånden gaue utan øyn, te god, te god. Luther, hva sier han? Aber sprach, und siehe, einer trat zu ihm und sprach, Guter Meister, han hevde her, sjåvande, was soll ich Gutes tun, dass ich das ewige Leben möge haben? Aber sprach zu ihm, was heißest du mich gut? Niemand ist gut, denn der einige Gott, ingen gau utan den eineste gut. Willst du aber zum Leben eingehen, so halte die Gebote. Gamla danska. Og se, der trådte frem og sagde til ham. Når en trådte frem og sagde til ham, Gode mester, vad godt skal jeg gjøre at jeg må have det evige liv? Og han sagde til ham, Kvi kaller du meg god? Så du, have i, gammalt angst. Kvi kaller du meg god? Ingen god uten en som god. Men vil du inngå til livet, da holdt bodene. Skrøter. Og så øyn kom fram og sier vi han, Gaue mostare, hva godt skal jeg gjøre at jeg man få til evige løyve? Men han sier vi han, hvor nevner du med gauan? Ingen gauer utan øyn som god. Men om du vil genge inn til løyve, ta halt bøyene. Akkurat løyka hertil. Du hertil har vi et lise gods år. Gvulbrandur, og sjau, etten gekk ad honum og sagde til hans, Góði mestari, hvað skal ég þess gjöra, hvað skal ég þess gott gjöra, að ég hafi eilíft líf? Hverjum han svaraði, hvað kallar þú mig góðan? Engin góður nema einn, sem Guð. En ef þú vilt til lífsins innganga, svo varveit þú boðorðin. Akkurat lyka. Så det hesen, Alexandriske sandmævren. Ta kom øyn til hans her og sier, Mostare, gaue manglar, hva godt skal jeg gjøre for jeg får evet liv? Han sier vi han, hvor spyrst du meg om mitt gaua? Det er ikke det han sier. Hvor kallar du meg gauan? Men det kan du ikke si at du ikke gaua borster. Så måste du brøyda det, og det gjør det. Hine sier, Why callest thou me good? Og alle hine sødde til. Ta han rette teksten altså. Men her stender du, hvor spyrst du meg om et gaua? Best øyn som gauer, og ikke mer. Men om du vil genge inn til løyve så halt bøyene, at det sier
ikke det samme. Til som sier at det sier det samme, det blinder hyklere. Og det er til aller fleste av dere. Det er ikke for jeg feises i tingene. Det vil jeg slett ikke. Og jeg lurt at man sier i tingene, det er så påinnefullt. Tjadekon, det var det vel. Hesen sandmøveren, Jakob Dahl, og så her kom fram og møver til hans her og sier, Morsdare, manglar gaui her, sier du? Hva godt skal jeg gjøre at jeg kan få evet liv? Men han sier vi han, hvor spyrst du meg om ta gaua? Akkurat det samme som Viktor. Du tar stand av som manuskripten. De perverterer av alexandriske manuskriptene. Gnostiske manuskriptene her nere. Øynert han og gaur ontsmør, ikke til god. Men om du vil komme inn til løyvet og halvt bøyene, her er Devils av Trondheim, han sier det samme sjåvande. Til korrupsjon, tar man stender av korrupsjon, og vil gjøre til frøyere, så kan det bare fære øynve, og det er langer ut i korrupsjon. Så det tog man slett ikke, og jeg som fører at, ikke etter en gang. Hikk her. Nu har vi glemt at det ikke først King James på, ja. Og så i øyn kom og sier vi han, Gaumostare, hva godt ting skal jeg gjøre at jeg må hava evet liv? Har du trobelager ved skiljet her? Så er du bortur. Så er det slett ikke ordan. Så er det ding-dong. Og han sier vi han, hva kallast du med gauan? Kallast vi til endanen. Har du trobelager ved skiljet her? Så er du bortur. Helt ærligt. Til ungen gaur, sier du, there's none good. Til ungen gaur utan øyn, ta god. Her er trutje moner her. Gaue, til ungen gaur utan øyn. Nå, hva kallar du med gauan? Ikke, hva spyrst du med om det gaua? Hva kallar du med gauan? Til ungen gaur utan øyn til god. Til å si at Jesus avnoktar ikke til at han er god. Du kallar meg gauan. Han sier vi han, du kallar meg gauan. Hva kallar du meg til? Varst du ikke til at det er bare øyn som er bare gaur, totalt gaur til god? Hva kallar du meg? Gauan? Varst du av at jeg er god? Det er det som han sier, Jesus. Indirekta. Tror ikke gaur utan øyn til god. Han avnoktar ikke til, han sier, og det er jeg ikke, det sier han ikke. Han sier bare, hvor er det? Men om du vil genge inn til løvs, halt bøyene. Ja. Halleluja. Stå til dere. Er ikke møte kristne i fargen. Er fire tømme kristne i fargen. Er i møte Alexanderskon Bibelen i fargen. Er i møte tog at de kristne i fargen skulle bruke til og vanvire til sånne Bibelene. Jeg kan vise at dere her i King James, Luther Bibelene. La meg vise det. Luther døde i 1546. Her stender de Bibel og de ganske heilige skrift, Alten und Neuen Testaments, nach der deutschen Übersetzung Dr. Martin Luthers, unrevidiert von 1545. Revidera fra 1545, han gav sitt første Nya Testament ut i 1522. Første høyle Bibel ut halvt i 1534 og halvt. Og 1545 er hans tredje Bibel. Og dette hans tredje og endelige Bibel. Sjåvande skaffar man seg det sørste som med over gjørst. Så han vil rønsa det og polera det, lydel ting, du vet.
ja, så skaffar man seg det. Og det heter det som jeg finner ur Sveis. Fra en luthersk bokhandel i Sveis. Verlag der lutherischen Buchhandlung Heinrich Harms Groß Ösingen. Ja. Så hatta kanst du skaffa det hvis du vill. Hvis du legger det i. Men det kanskje du gjørst ikke. Annars pjøves du ikke mer enn den føriska King James. Føriska King James bedre enn Lutherbibelen. Lutherbibelen rødt. Men King James-bibelen hun stender av samme grundarleie, men hun ryser opp om. Her som tvær lesehatter kunne velges, her velger King James den rattere lesehatten, og den rattere lesehatten kommet i føriska King James, og i hver en øynstøkken føre. Jeg har vært først med vi Luther og gamle danske og Gudbrandsbibelene, det bare for å velge til rødt årene og åringene i føriska King James. Annars bygger jeg av enske King James, 100%. Og så har man et eget vittne. Ja. Etter skrøter. Halleluja. Fann at her nere i en bøkhandel som selger brukta bøker nere. Og 2014. Matteus evangelium. Og så ser man til, ja, man sjølvande, hette ta i Guds år første for 20 minutter før skon. Og hvor tekster det? Tan ratte. Tan ratte. Så kommer Dahl, og så kommer Viktor, vi Alexander som svasse i 20. øld. Jeg har sett at det dundrand for kjærst, og det som tid aller helst nu kommer å gjøre, det er til tålet det slett ikke. Det vil jeg seg ikke til. Det er for å strøyast utikon og omtikon, anskrefter for å bergast utikon, og det som det nu for å gjøre til å skaffa, å finne dikon doktorar og doktorabøker, og ta lært å sia, og her som skolen lærer, til alt jesuitist. Det er jesuitist. Og katolst. Då er Reims-bibelen som kom ut i 1620, Nya testamentet ut i 1544, eller når det var. Det er akkurat lykka som Viktor Dahl. Tar tål ikke det sanna Guds året. Katolska kyrkjan fudgjende nummer 8 av Guds året. Det har det alltid vært. Og tar det var tølt atlan høymen, jesuitaner, til å fylgja til alexandriska streimen. Og det som tar heta mest av gjør King James-bibelene. Tar snakker ikke om Luthers bibel, eller Valera, eller nekre æra. Diodati, som alle røyner gauar, tar snakker om King James. Hon og heimsmal i enda tøyerinnar, og hon best. Hon polerer, hon så funnstidla alle stedene, og hon avbrøyt og hever steg og over 400 år nu, og kommer standa. Og ikke skått nyer, og alle doktorene, alle som lærte i heimen, tar av fudgjende nummer 8, ikke en griskur tekstur du kunne tro til. Nå til en enskur tekstur. Tar heta King James-bibelene, til den ande som utdommen Satan. Du kan se hva du vil til meg, men anden i mer ikke Satan. Gjør så vel.